der oppe. Ser ikke ut som det går noe liv i bilen din, Alfred-Erik. Thank you.
vinter på. Ja, da har vi to gode kjenner. Hvordan blir vinteren? Og så følger det her. Thank you.
Yeah.
Åsen i Norskav, Veronica Brink som erker seg også nå. Det blir en halv borge på en fjerde. Gracias.
Ja, men det är inte så mycket.